Hello, igjen. Videoblogg, woohoo! Skal vi lage mat fra bunnen av? Det har jeg hørt skal være veldig sunt, for da gjør du alt liksom fra bunnen av da. Så da har vi juksa litt på førehånd. Vi har stikt kjøttdeig. Kakka opp litt paprika og hatt oppi. Og skal jo bli en form for gryterett. Men så var det dette her jeg får med mat fra bunnen av. Nå har jo jeg kommet litt lengre enn planlagt da. Men i hvert fall, det er jævlig viktig at du da åpner pakken i bunnen. Så er det egentlig bare å hive det oppi. Ja, det blir kjempegodt. Sånn, rører litt grann. Forsiktig rundt sånn, blander det litt med kjøttdeigen. Oppi litt grann vatten. Faen, dette blir bra. Å, herregud. Jeg er så jævlig god på å lage mat fra bunnen. Men det er jævlig viktig. Jeg kan jo stå sånn. Mat fra bunnen. Med dask. Kanskje jeg skal slå på i plåte også. Der er du. Da er vi i gang. Sånn lager du altså gryterett fra bunnen av. Bare husk å steke kjøttdeigen først, og skal du ha noe annet dildal oppi, så er det bare å tilføye den. Ikke noe heft. Mat fra bunnen. Bare husk hvilken ende du klipper pakken oppi.